Ja, hei og hjertelig velkommen. God kveld, Bjørn. Ja, god kveld, Henrik. Da er vi igjen med en ny video, og denne gangen har vi et annet tema selvfølgelig, og det er intervjuet som US-journalisten Tucker Carlson har ført med den russiske presidenten Vladimir Putin. Den har blitt publisert i natt. Og så ja, skal vi snakke litt om det som har blitt sagt. Videoen eller intervjuet var ganske langt. Det var litt over 2 timer. Og jeg kan kanskje begynne å si litt grann om mine inntrykk. For det første synes jeg at det er veldig bra at Tucker Carlson gjorde det intervjuet. Og spesielt bra at han har lagt det ut i sin helhet. Altså helt fra begynnelsen til slutten. Fordi det er jo noe som vi ofte ikke får servert fra våre medier. For det andre er det selvfølgelig bra at Kreml har sagt ja til dette intervjuet. Og Putin gjorde inntrykk for meg i hvert fall at han var veldig frisk og våken. Og så som alltid veldig diplomatisk og kunnskapsrik i alt han snakket om. Så jeg synes det var en veldig spennende intervju, selv om det ikke er noe så spesielt nytt som kom fram. I hvert fall ikke for de som følger litt mer på russiske medier, eller ser litt på alternative medier. Bjørn, hva som er inntrykket ditt angående intervjuet? Så jeg har inntrykk av at Putin i dag har mistet liksom det han eventuelt måtte ha av illusioner om Vesten. Det er det ene jeg sitter igjen med, at han sier noe klart at skal det bli en løsning på situasjonen, krigen i Ukraina, så er det Vesten som har endret sin politikk. Russland har kommet med nok innrømmelser. Det andre jeg sitter igjen med et inntrykk av er at Putin er veldig klar på at ukrainere og russere, det er to liksom, deler av samme folk. Og mye av intervjuet dreide seg jo om historie. Og det er ikke tvil om at dette er noe Putin virkelig mener, og som sitter dypt i ham. Og jeg tror det tredje liksom, inntrykket, i hvert fall jeg har, er at denne krigen vi i dag har, er en tragedie for Putin. Han gjorde hva han kunne for å unngå krigen, men til slutt ble det umulig. Altså Putin virker veldig oppriktig når han sier at det var Vesten som gjennom stadig aggresjon og avvisning av alle russiske forslag gjorde at det endte i krig. Så det er mine hovedinntrykk etter dette intervjuet. Ja, så som du sa, han snakket veldig mye om historien. Hele den første delen av intervjuet gikk egentlig om russisk historie og også sammenheng selvfølgelig med Ukraina. Du er jo doktor i russisk historie. Er du enig med han? Altså, ja. Han virker jo veldig kunnskapsrik. Han må jo ikke lese alle disse tallene og årstall og så videre fra et blad. Han har de jo alle i hodet, tydeligvis. Så jeg tror dette er noe han virkelig interesserer seg for. At det er ikke tvil om at Putin har lest mye historie. Og det mener jeg han har sagt en gang. Han sa vel også at han hørte på liksom, historie på lydbøker. Det var en måte å slappe av på. Men altså, han kan historie, og han kan veldig mye annet, så det er noe som liksom, han slår en stadig ved disse intervjuene. Hvordan han uten noen form for manuskript liksom, gjennomfører flere timer lange intervjuer, han kan komme med statistiske opplysninger og så videre. Jeg tror ikke det er noen vestlige leder som hadde liksom, klart å utsette seg for noe sånt. Mm. Men tilbake til intervjuet, altså jeg ble litt forbauset over formen, og det var noe Tucker Carlson også kommenterte i en innledning til intervjuet da det ble publisert, at han startet med å
spørre, liksom, hva var det som fikk deg til å liksom, innlede den russiske militære operasjonen? Følte du deg truet, fryktet du et angrep fra NATO? Det var noe omtrent det Tucker Carlson spurte om som sitt første spørsmål. Og jeg oppfattet det egentlig som en nesten, man kaller det i fotballspråket, lissepassning til Putin. Da kunne han jo snakket om det faktum at det var Kiev-regime, det ukrainske regime, som i februar 2022 gjennomførte en massebombing av Donetsk og andre byer og tettsteder i Donbass, i det som åpenbart var en del av et pågående angrep. Og da kunne han jo for eksempel ha vist til OSSE-rapporter som faktisk sa dette, at den russiske militære operasjonen, som etter min mening var ganske improvisert, var et svar på et rett og slett ukrainsk masseangrep på Donbass. Altså, jeg ville, hva er Putin, ville jeg startet der, og så ville jeg gått tilbake til statskuppet i Ukraina i 2014, selvfølgelig mot enhver liksom, folkerett og så videre, hvordan de vestlige landene opptrådte den gang, og fortsatt med terrorkrigen mot Donbass og tusenvis av drepte sivile. Altså, det var en 7-8000 drepte sivile før Russland innledet sin militære operasjon, heriblant hundrevis av barn. Altså, jeg ville ha startet der, og jeg ble litt forbauset over at Putin ikke gjorde det, for han gikk direkte til tidligste middelalderen og begynte å snakke om dannelsen av den russiske stat, Kiev-rik og så videre. Og første halvtime av intervju var en ganske detaljert gjennomgang av liksom, russisk ukrainsk historie inntil han var vel egentlig nær sagt i middelalderen etter en halvtime, men han kom frem til omtrent liksom oppløsning av det russiske imperiet i 1917 i løpet av de første 30-40 minuttene. Og man så jo at Carlson faktisk flere ganger prøvde å avbryte ham og liksom spurte liksom, hva i dag, liksom, hvordan tenkte du da du innledet denne militære intervensjonen, men liksom, det avviste Putin litt bryskt og fortsatte å snakke om historien. Så når liksom Tucker Carlson blir beskyldt for å være en slags propagandist og så videre, altså det stemmer ikke. Han stilte jo journalistiske spørsmål, og det virker litt som til tider Putin var litt sånn irritert på ham. Han liksom fortsatte å snakke om historien da. Men det er ikke tvil om at Putin mener, og det tror jeg de fleste russere og ganske mange ukrainere mener, at liksom, Russland og Ukraina, russere og ukrainere, det er to deler av samme folk, og det som skjer nå er en tragedie, det er en borgerkrig som USA og Vesten har fremprovosert. Putin har jo nevnt to ting i hvert fall som førte til denne katastrofen, hvis man kan kalle det sånn. Det første er selvfølgelig 2008, NATO-møte, og at NATO etter hvert også ikke holdt seg til avtalen, men utvidet østover. Men det andre, som man har også nevnt veldig tydelig som en punkt da alt begynte, er jo statskuppet i 2014 i Kiev. Altså Maidan-kuppet. Er du enig i det? Ja, selvfølgelig. Altså, dette var jo et statskupp, og hvordan de vestlige landene, vestlige diplomater, brøt liksom alle regler for diplomatisk opptreden, folkeretten og så videre, aktivt å støtte kuppet. Altså, det er et faktum. Og det er jo veldig grovt, og det var jo noe Putin kom inn på. Jeg tror det var 21. februar, hvis jeg ikke husker feil, så ble Janukovic og opposisjonen, altså da hadde de jo denne konflikten på Maidan, enige om en avtale som var fremforhandlet av den tyske, polske og franske utenriksministeren, og med Russland som en slags garantist de også. Og denne avtalen gikk ut på at det skulle være
ekstraordinære fremskyndede presidentvalg i Ukraina. Det skulle være overgang fra presidentstyre til parlamentarisk styre. Så Janukovic, altså den folkevalgte presidenten, ga jo egentlig fra seg absolutt alt. Og, men like fullt, men altså han respekterte denne avtalen, sikkerhetsstyrkene ble trukket tilbake. Men opposisjonen, altså de bare stormet jo presidentpalass og andre offentlige bygninger. Og ikke bare det, altså hovedkvarteret for eksempel til kommunistpartiet ble besatt, eller var brent, det tror jeg flere mennesker ble drept. Så Janukovic måtte jo flykte for livet. Og liksom etter dette kuppet, så liksom, og da ble jo Janukovic avsatt, så latet jo Vesten som om denne avtalen aldri hadde eksistert. Men altså, det er jo sånn de rene bandittstater å opptre på, slik Vesten gjorde da i februar 2014. Og det er ikke tvil om at liksom, selvfølgelig husker Putin det. Altså, han føler seg at han ble lurt. Det snakker han om flere ganger i intervjuet. Altså, først etter kuppet, så innleder dette kuppregimet sin terrorkrig mot Donbass. Russland gjør sitt ytterste for liksom, å få krigen, konflikten til å opphøre. Du får Minsk-avtalene. Som faktisk er vedtatt av FNs sikkerhetsråd, så de er folkerett, men altså, det vet vi at de ble brutt fra ukrainsk side. Poroshenko, den daværende presidenten, andre ukrainske ledere skrøt av hvordan de hadde brutt avtalene. Merkel og andre europeiske ledere sa at liksom, avtalen var bare juks for å gi Kiev-regimet tid til å ruste opp. Så altså det er ikke tvil om at Putin føler at Vesten, og det er særlig USA, gang på gang har lurt Russland, til tross for liksom at Russland har gått veldig langt for å unngå en konflikt. Og selvfølgelig også da etter innledningen av den russiske militære operasjonen, da Kiev-regimet tilsynelatende var villig til å godta en fred, avtale, der de forpliktet seg til nøytralitet, men så kom jo, som alle vet, Boris Johnson og liksom sa at dere må fortsette å krige, så skal dere få våpen fra oss, og da skal dere ta tilbake Krim og så videre. Så altså, Putin føler, i hvert fall mitt inntrykk, at liksom, nok er nok. Man kan rett og slett ikke stole på ikke bare Kiev-regime, men heller ikke vestlige politikere. Så jeg tror ikke det er noen, liksom, jeg tror ikke Russland lenger vil gi noe ved dørene. Altså det er fra russisk side rett og slett ingen tillit til Vesten lenger. Ja, det stemmer, men jeg vet ikke om jeg er helt 100% enig med deg. Fordi jeg synes han har likevel i hele denne samtalen med han Tucker Carlson vært veldig diplomatisk. Han har tydelig sagt hvem som er skyld i dette, altså hovedsakelig USA. Men det virker for meg sånn at han likevel holder dørene åpne for samtalen. Han har på sånn diplomatisk måte ikke lukket alle dørene i hvert fall. Sånn virker det for meg. Ja, altså jeg er enig i det. At han sier at vi kan komme tilbake til der vi var våren 2022, men det er liksom den andre parten som må vise vilje til dem. Altså, Zelenskyj har jo vedtatt en lov eller et dekret om at det er kriminelt å forhandle med Russland. Så han liksom sier at han vil ikke forhandle før liksom, Ukraina krav på alt det betrakter som sitt territorium, inkludert Krim, og det er selvfølgelig uaktuelt. Og han sier også at liksom, det er, selvfølgelig, han vet jo at det er USA som bestemmer, det er de som har makten, altså Kiev-regimet er mer eller mindre marionett, at de må, det er de som må liksom, ta initiativ til forhandlinger. Men han er jo, så som du sier, altså, han lukker ikke døren, han sier liksom, kommer det signal om forhandlinger, så vil vi forhandle. Og så det er at liksom, hadde Zelenskyj vært klok, så kunne han jo egentlig satt Putin i en ganske vanskelig situasjon, og liksom oppnå det beste som i dagens situasjon er mulig å oppnå for Ukraina.
Hvis han hadde liksom nå, liksom holdt en fjernsynstale da, til ukrainske folk og sagt at vi taper krigen, dette kan ikke fortsette. Det er et faktum at vi nå har mistet ikke bare Krim, men også Donbass og andre områder. Disse er tapt, og det er de jo. Altså, nå er de innlemmet i den russiske federasjonen. Putin kan ikke gi dem tilbake om han så ønsket dem. Men hvis han hadde sagt det, vi godtar at det som er tapt, er tapt. Vi skjønner at vi aldri kan bli medlem av NATO. Vi forplikter oss til evigvarende nøytralitet og begrensninger på væpnede styrker og så videre. La oss slutte fred nå. Altså, det hadde vært vanskelig for Russland å avvise dette. Da tror jeg Russland hadde fått problemer med Kina og også liksom, land i den såkalt tredje verden, afrikanske stater i Midtøsten og så videre, som faktisk alle i dag støtter Russland, mye fordi de er forbannet på USA og altså Vestens aggresjon. Men liksom, hvis Putin hadde avvist liksom en sånn fredsvilje, så tror jeg det hadde blitt vanskeligere å fortsette krigen. Jeg tror ikke liksom, Kina da nødvendigvis hadde fortsatt å støtte Russland. Men man kan si at heldigvis er Zelenskyj for dum til å gjøre noe sånt, eller han er fullstendig i liksom, lommen eller under geværløpet til sånne fanatiske, høyere ekstreme nasjonalister som sannsynligvis hadde drept ham, eller andre oligarker og sånt hadde vel drept ham, for da hadde det vært slutt på krigen og slutt på pengene som de stikker i sin egen lomme, og USA ønsker vel heller ikke noen fred. De vil ha liksom, mest så lenge krig som mulig for å liksom, utarme Russland. Men altså, det hadde jo vært en mulighet hvis han hadde benyttet seg av liksom, det Putin sa i dette intervjuet. Men, ja. Men jeg må jo si at jeg har et litt sånn, hva skal jeg si, tvisynt, eller jeg vet ikke hva jeg helt vil, hvordan jeg selv vil reagere på en fred på de premissene. Altså, det ville jo være bra om krigen sluttet, og at ikke hundretusener av unge mennesker blir drept, liksom det som kalles Ukraina blir totalt ødelagt. Altså, jeg ser jo alle tragediene i og ønsker at det skal slutte. Men liksom fred på disse betingelsene, altså at Ukraina gir fra seg de områdene landene faktisk har tapt, og at de i hvert fall på papiret godtar nøytralitet og så videre, det ville jo skape et egentlig evig sikkerhetsproblem for Russland. Altså regimet ville jo bestå, selv om man fra russisk side snakker om denazifisering og så videre, så liksom, hva betyr det? Ukrainske regimer ville fremdeles ha kontakt til Vesten, amerikanerne ville kunne fortsette å hele tiden oppmuntre til ny krig, ny aggresjon, smugle inn våpen, jeg vet ikke hva, det hadde skapt et vedvarende sikkerhetsproblem, og dessuten hadde det jo blitt et helvete for liksom, russer og russisktalen i liksom det rest Ukraina da, som med en sånn avtale ja, likevel hadde bestått av 70-80% av territoriet, det som i 1991 var Ukraina. Så jeg vet ikke, altså jeg tror at liksom, man fra russisk side bare må erkjenne at man har en sikkerhetsutfordring, og man må bare gjøre Ukraina, eller hva som blir igjen av Ukraina, så svagt at det rett og slett ikke kan starte ny aggresjon. Og det tror jeg for eksempel betyr at Russland må ta over Odessa og Svartehavskysten, slik at Ukraina ikke kan drive noen egentlig handel uten med russisk godkjenning. Altså, du kan prøve med landeveien og sånt, men det er mye vanskeligere, mye mer kostbart. Da hadde man virkelig hatt et nakketak på det ukrainske regimet, og kunne liksom da liksom motsette seg at det førte en antirussisk politikk, samarbeid med for mye med Vesten, diskriminerte russer og russiskspråklige. Så jeg håper jo at krigen i det minste må ende med at Russland overtar Odessa og Svartehavskysten. Men altså, du har en by som
Harkov, altså det er en rent russisk by, det har historisk sett ingenting med Ukraina eller det man tidligere kalte Lille Russland å gjøre. Eller for så vidt Kiev, altså det er jo historisk sett en russisk by, det er jo Putin helt rett i. Altså. De som bor der snakker jo russisk, i hvert fall gjorde de det inntil de ble tvunget til ikke å gjøre da, de siste årene. Hvis du ser intervjuet i sin helhet, var det noe nytt for deg, eller var det stort sett det som vi vet? Altså det kommer jo ikke egentlig noen nye opplysninger. Altså, jeg har skrevet en bok om Ukrainas historie, og jeg kan bare bekrefte at liksom, Putins fremstilling av denne historien er den riktige. At dette prosjektet Ukraina, eller at liksom, Ukraina skal være et anti-Russland, det er et nytt prosjekt. Altså, det sprang ut av sånne polske revolusjonære etter en misslykket sånn anti-russisk oppstand i det daværende russisk kontrollerte Polen på 1860-tallet. Og så ble dette prosjektet overtatt av østerriksk-tysk etterretning før Første verdenskrig, så liksom senere Hitler og den kalde krigen av amerikanerne. Så dette er jo et liksom, dette antirussiske Ukraina, det er noe kunstig og det er noe farlig. Men altså, jeg kjente jo denne historien, men igjen, jeg ble litt forbauset over at Putin valgte å liksom starte i middelalderen, fremfor for eksempel å snakke om terrorbombingen av Donbass i dag. Ja, ja. Ok. La oss se litt grann hvordan media har reagert på det intervjuet. Altså, å få en intervju med Vladimir Putin, det er ikke så veldig enkelt. Da må du enten ha gode kanaler eller gode kontakter, eller Kreml må se at dette kunne svare seg. Men nå har jeg har lest en artikkel i VG, jeg kan se på overskriften, ekspert om takker Carlsen-intervju, en propagandaseier for Putin. Altså, det er jo det vanlige som kommer frem igjen, at våre såkalte eksperter fra NUPI og fra Helsingforskomiteen sier at Tucker Carlson har blitt brukt som et mikrofonstativ for Kreml, og han har ikke stilt kritiske spørsmål, han var altfor lett, og så har selvfølgelig Putin seiret fullstendig. Dette har vi jo ikke hørt bare om Tucker Carlson, det hører vi jo til og med om oss selv når vi er når vi var på reisen i Donbass, at vi blir der fremstilt som Kreml sin mikrofonstativ. Bjørn, hva har du forventet hvordan media vil reagere på det intervjuet? For jeg kan tenke meg at det sitter mange journalister som egentlig hadde gjerne ønsket å ha hatt 2 timer tid med Putin, men de fleste får nå aldri gjøre det. Media har reagert akkurat som forventet, det samme norske forskere og såkalt menneskerettighetsforkjempere og så videre, altså, de opptrer akkurat som man forventer. Det er litt smigrende hvis liksom, vi kan sammenligne med Tucker Carlson. Jeg tror dessverre ikke det er klart. Men altså, nei, men det er den samme måten som de opptrer på. Altså, uansett, hvis du ser på den andre siden, så er du enten en agent for Kreml, du er betalt av Kreml, eller du er mikrofonstativ av Kreml. Det finnes faktisk ingen legitim måte å høre på hva Russland sier. Nettopp, og det disse såkalte ekspertene eller menneskerettighetsforkjemperne, hva de kaller seg, sier at det stemmer jo rett og slett ikke. Altså, vi har begge sett intervjuet. Og altså, Tucker Carlson, altså, han prøvde jo å liksom stille spørsmål. Han liksom, altså, begynte jo med, liksom, følte du deg truet da liksom, Russland innledde militæroperasjonen? Så snakker Putin mye om middelalderen, og da forsøker faktisk Carlson
to, kanskje tre ganger og bryte inn, liksom, ja, dette er interessant, men liksom, hva med i dag, hvordan tenkte du da Russland innledet militære operasjonen? Og han spurte jo også, liksom, jeg skjønner at du ikke har noe særlig tiltro til Vesten, men hva vil du gjøre i dag? Liksom, det er tross alt en krig, dette kan utvikle seg til en verdenskrig. Hva vil du gjøre? Hvordan vil du løse dette? Så jeg mener at han stilte jo rimelig gode journalistiske spørsmål. Og Putin selv ble jo nesten litt irritert. Han sa vel en gang at jeg trodde dette liksom var et seriøst intervju og ikke et talkshow, da han ble liksom avbrutt i sine historiske utlegninger. Så det stemmer jo rett og slett ikke at Tucker Carlson stilte gode journalistiske spørsmål. Men selvfølgelig at han gjorde ikke noe poeng. Han forsøkte jo ikke å havne i munnhuggeri med Putin eller noe sånt. Altså han lot ham han snakke, men altså det er jo en god måte. Vil du snakke med noen, vil du finne ut hva de mener, så er det faktisk det beste er å la dem snakke selv. Så jeg mener han gjorde en veldig god journalistisk jobb, og jeg skjønner ikke. Altså, mistenkeliggjøringen av ham er jo veldig urimelig. Men det er jo ikke bare en mistenkeliggjøring. Altså, EU snakker jo for alvor om at han skal nektes adgang til EU, fordi han har bare tillatt liksom, Putin å komme til ordet med dette intervjuet. Det er for han skal det nå innføres sanksjoner mot ham, slik at han ikke kan besøke europeiske land. Og det ser vi at journalister som opererer i Russland eller områder som i det tidligere Ukraina som i dag kontrolleres av Russland, altså, de risikerer jo til og med straffeforfølgelse i enkelte europeiske land. Hva var det hun het? Alina Lipp eller noe sånt, en tysk journalist. Altså, hun er faktisk tiltalt for å bare virket som journalist i Donbass. Så man må jo spørre, hva i all verden er det Vesten er så redd for? Mm. Altså, det eneste liksom, han har gjort er å liksom la Putin komme til ordet. Han prøver ikke å kryssklippe intervjuet, han utelater ikke noe. Altså, men han har stilt gode journalistiske og også kritiske spørsmål, men han liksom lar Putin snakke som han vil og kutter ikke. Deler, liksom, dette passer ikke, og så videre. Og det er noe da vestlige massemedier, også norske, ikke godta. Så NRK har allerede fått spørsmål om hvorfor viser dere ikke dette intervjuet? Dere kan jo bare tekste det og vise til sin helhet. Og dette er et sensasjonelt intervju. Det er liksom første gangen vestlig journalist snakker med Putin. Men de kom jo da, men liksom, vi må vurdere om det er journalistisk holdbart og sånt, og resultatet er helt sikkert at de bare kutter ut det de ikke liker, og viser sånne utdrag og kryssklipper det mot et eller annet materiale som skal vite at Putin tar feil eller noe sånt. Så, men jeg kan stille deg et retorisk spørsmål til. Hvis VG eller NRK eller hvem som helst hadde hatt mulighet til å reise til Russland, ta et intervju med presidenten, som går i to timer. Tror du de hadde vist alt? Eller hadde de bare klippet og vi tar en setning her og en bit der, og så videre og så videre, og kommentert det? Fordi etter deres mening er jo deres seere så dumme at NRK må kommentere alt, sånn og ordne det på en riktig måte. Jeg vet ikke. Altså, det hadde jo selvfølgelig vært et scoop for eksempel for NRK hvis de liksom fikk gjennomført et dybdeintervju med Putin. Og gitt at liksom Putin da stilte som betingelse at intervjuet skal vises i sin helhet. Jeg vet ikke hvordan NRK hadde reagert på det. Altså, det ville jo vært veldig avslørende om de sa nei, da. Så jeg vet rett og slett ikke hvordan de hadde reagert på det. Jeg tror ikke at de hadde vist det i sin helhet. Det er nesten ikke tro. Ok.
Et annet spørsmål. Tror du at, altså i denne VG-artikken viser jo Nupi til at alle spørsmålene var innlevert på forhånd, og svarene var allerede klare og så videre. Tror du virkelig at alle disse spørsmålene var innlevert på forhånd til Kreml? Nei. Altså, det var jo tidvis i intervjuet nesten en amper stemning, der liksom Tucker Carlson liksom flere ganger forsøker å få Putin til å snakke om liksom krigen her og nå, og ikke middelalderen. Altså, det gjør at jeg er litt i tvil om det er mulig det har vært noen slags ramme, men altså, jeg tror ikke Tucker Carlson liksom er den type person som hadde godtatt sånne begrensninger. Altså, han virker jo som en person med veldig stor personlig integritet, så jeg tror ikke det. Og jeg tror liksom, hadde det vært liksom et sånt helt planlagt intervju, sånn som Biden har, han leser jo opp fra en sånn fuskemaldak, av til mister han fuskelappen på gulvet og sånt, men jeg tror liksom hadde dette vært et sånt helt arrangert intervju, Så tror jeg noen hadde sagt til Putin at det er liksom, snakk om andre ting enn middelalderen. Liksom, nå har du sjansen til å snakke direkte til et vestlig publikum. Snakk om terrorbombingen av Donbass, snakk om drepte barn og ikke middelalderen. Så altså, på meg virker ikke dette intervjuet arrangert. Nei, det tror jeg ikke heller. Jeg tror det har... Så som du sier, de har satt noen rammer, hva som kan være tema og så videre, men jeg tror rett og slett at Putin ikke er nødt til å ha spørsmålene formulert på forhånd. Han er veldig smart og veldig diplomatisk, og han kan, han har alle mulige tall også i hodet, så han kan svare på det aller meste uten å lese først på noen blader. Jeg mener man så ganske mye av personen Putin i dette intervjuet. Det er ikke tvil om at han betrakter ukrainer og russere som samme folk, og derfor betrakter han denne krigen som en tragedie, og det er ikke tvil om at han gikk veldig langt for å unngå den. Men på slutten av intervjuet så forteller Putin en historie som er ganske gripende, og som jeg tror forteller mye om liksom, hvordan han ser på det som nå skjer. Han sier at det var en gruppe ukrainske soldater som ble angrepet, som ble omringet. Og de russiske liksom, styrkene, de er... Ukrainerne er totalt omringet, de sier liksom overgi dere, det drar ikke en sjanse, eller blir det drept. Og da skal liksom de ukrainske soldatene ha ropt tilbake da, og på feilfritt russisk, altså nesten alle av dem er russisk språklige, de skal da ropt tilbake, russere overgir seg ikke, sier Putin, og resultatet er at de blir drept alle sammen. Men altså, det viser jo, og det er Putins poeng, at han dette er samme folk. Altså, hvis ukrainere hadde vært noe annet enn russere, så hadde de liksom ropt tilbake på ukrainsk. Men altså, ukrainsk er noe dette Kiev-regimet prøver å trekke nedover hodet på dem, og selv etter flere, og med krig, da, så de snakker fremdeles på russere og på russisk, og de synes at de liksom definerer seg på en måte som russere, da, så de roper tilbake russere overgir seg ikke. Og man ser jo at liksom Putin har jo ikke noe liksom hat eller forakt mot disse menneskene. Altså, han betrakter jo disse soldatene som tapper menneskene. Altså. Og det er en tragedie at du har en krig, og at den type mennesker som egentlig er dine brødre da blir drept. Og det er en enorm kontrast til liksom, måten krigen føres fra Kiev-regimets side. Altså for eksempel terrorbombingen av Donetsk og andre byer og tettsteder i Donbass og andre steder, som vi begge har vært faktisk vitne til. Og hvordan liksom, ukrainske regimen trente ikke granater, men likevel prioriterer de terrorbombing av Donetsk og andre steder. Og hvordan de bruker HIMARS raketter de omtrent ikke har til å ramme sivile mål, både Donbass og Bjelgorod og andre steder. Altså,
altså krigen føres jo med en hat. Jeg sier ikke fra vanlige ukraineres side. Jeg tror mange av dem også ser tragedien i dette, men fra altså Kiev-regimets side da, og disse høyere ekstreme bandene side. Men altså fra russisk side ser du jo ikke dette hatet. Og det mener jeg at denne historien Putin kommer med på slutten av intervjuet viser veldig klart at dette er en krig han betrakter som en katastrofe, det er en borgerkrig, russere dreper russere, og at han utvilsomt ønsker å få slutt på dette, men altså det må, som han vil si, det må være en slutt som gjør at liksom, dette ikke bare blir en våpenhvile før neste krig, men at liksom, Kiev-regime eller hvem som måtte sitte med makten i det som måtte bli igjen av Ukraina, ikke skal kunne utløse den type krig og aggresjon en gang til. Og heller ikke tyrannisere egne borgere, som for en stor del er både etniske russere og russisk språklige. Mm. Hvis du... før vi avslutter, jeg vil gjerne vite av deg... altså, intervjuet har jo en stor rekkevidde. Tucker Carlson har en veldig stor rekkevidde. Men likevel er det spørsmål for meg om dette intervjuet blir sett av de som egentlig skulle se det. Fordi alle medier som skriver om det intervjuet og skriver nå hvor dårlig Tucker Carlson er som journalist og så videre og så videre, de kan jo være sikre på at nesten ingen av dere seere vil ta seg 2 timer tid for å se på dette intervjuet virkelig. Så selv om han har sånn stor rekkevidde, så blir det jo likevel i en slags boble og blir sett av folk hovedsakelig som er enten veldig interessert, eller som er allerede veldig kritisk mot mainstream media og det som vi får servert der hele tiden. Eller hvordan ser du på dette? Jeg vet ikke. Altså det er jo, altså USA er jo i dag et veldig splittet samfunn. Noen sier at de nesten er på randen av borgerkrig, det er strid om dette grensegjerdet og masse andre spørsmål. Og det er ikke tvil om at millioner, sannsynligvis titalls millioner av amerikanere betrakter jo Tucker virkelig som en helt og ser veldig mye av det han laver. Det er vel derfor det er så sterke reaksjoner på intervjuet. Altså, det var Hillary Clinton som liksom kalte ham en forræder, hun skjønner ikke at liksom noen i det hele tatt liksom vil la Putin komme til jorde og så videre. Så det er, altså, disse voldsomme reaksjonene kan jo tyde på en viss redsel da. Så i utgangspunktet tror jeg Tucker Carlson har et auditorium på flere titalls millioner. Men dette er et langt intervju, og igjen, jeg tror det var uheldig at liksom, den første halvtimen var middelalderen. Jeg frykter at det har fått mange til å falle av. Så igjen, altså, jeg mener Putin burde ha begynt med terrorbombingen av Donbass, og ikke middelalderen. Men altså, vi må jo bare håpe at det er, og det tror jeg tross alt, at det er noen millioner som har sett dette. Mm. Ja, det er uten tvil. Nei, det var noe et veldig bra intervju, og veldig bra at Tucker Carlson gjorde det, uten tvil. For alle de som vil få litt mer innsikt i personligheten, eller hva Putin virkelig tenker om denne konflikten som foregår i Ukraina, så er det i hvert fall veldig spennende å se. Ok, Bjørn, da tror jeg har vi... gått litt inn i der og gjennom intervjuet, og så ser vi hva som skjer neste gang når vi lager ny video. Ja, og i mellomtiden må vi bare oppfordre folk til å se intervjuet. Altså, det er på engelsk. Nordmenn kan engelsk. Du finner det uten problemer på YouTube og sikkert andre steder. Så oppfordringen må her igjen da være: sett deg inn i tingene på egen hånd, gjør det opp til din egen mening, ikke stol på såkalt eksperter. Altså, jeg tror folk faktisk klarer å tenke selv. Absolutt, ja. Super, ok, tusen takk Bjørn, og så snakkes vi snart igjen.
Ja, selv takk, Henrik. Jeg synes det ble en god samtale, så vi får håpe noen kanskje har en viss glede av. Så ja, god kveld. God kveld. Ha det bra. Ja, ha det godt.